President, en høy andel leger ansettes i midlertidige stillinger på norske sykehus. Regjeringen har så langt avventet høyesterettsdom. Representanten, daværende Bent Høie, sa i en interpellasjonsdebatt den 28. mai 2010 at, citat, helseministeren har et klart selvstendig ansvar for å gripe fatt i denne saken, og sitatet fortsetter, og det er ikke et ansvar som eventuelt bare kan flyttes over til andre departementer, sitat slutt. Statsråd Høie sa i Dagens Medisin 7. november 2013, arbeidsministeren har ansvaret, sitat. Kan statsråden nå klargjøre hvilken statsråd som har ansvaret for bedre ansettelsesforholdene, for å bedre ansettelsesforholdene for sykehuslegene? Statsråd Høie. President, hvis man leser artikkelen i Dagens Medisin, så går det klart fram at jeg som helseminister sterkt understreker at leger i spesialisering, såkalt LIS-leger, utgjør en svært viktig del av spesialisthelsetjenesten, og det vil jeg også understreke her i Stortinget. Det bør heller ikke være noe tvil om at jeg har ansvaret for spesialisthelsetjenesten. Bakgrunnen for artikkelen er at Høyesteretten nylig avsendte en dom som slo fast at det ikke er i strid med arbeidsmiljøloven at LIS-leger ansettes midlertidig. Artikkelens overskrift refererer til at det er Arbeidsdepartementet som har ansvaret for arbeidsmiljøloven, og at det dermed er arbeidsministeren som har ansvaret for eventuelt håndtering av spørsmål knyttet til endringer av denne loven. Staten har, som eier av sykehusene, et avgjørende ansvar for spesialisthelsetjenesten, men jeg vil understreke at staten sentralt ikke har et arbeidsgiveransvar for de ansatte i helseforetakene, og heller at vi ikke er part i tariffavtalene som regulerer arbeidsforholdene. Det fremgår videre av artikkelen at regjeringens mål er å redusere bruken av midlertidige tilsetninger i sykehusene. Som eier har staten gjennom flere år bedt om at sykehusene har en ansvarlig arbeidsgiverpolitikk, at hovedregelen skal være faste heltidsstillinger, og at den begrenser bruken av midlertidige stillinger. I foretaksmøtet i januar 2011 ble det stilt krav om tilrettelegging for faste stillinger for LIS-legene. Dette må skje på en sånn måte at de ivaretar samfunnets behov for effektive utdanningsløp, god fordeling mellom spesialister og god geografisk fordeling av legene. Dette er behov som er helt avgjørende for en fungerende spesialisthelsetjeneste. Spekter og Legeforeningen har kommet fram til en modell som ivaretar disse behovene, og som vil innebære tilbud om fast ansettelse for LIS-legene. Det som nå gjenstår, og som det er uenighet om mellom Legeforeningen og Spekter, er om modellen vil kreve endringer i legenes tariffavtale. Jeg er kjent med at dette vil være en prosess om dette spørsmålet i forbindelse med lønnsoppgjøret i 2014. President, som tidligere påpekt, er ikke staten en part i denne tariffavtalen. Imidlertid så håper og tror jeg at partene i avtalen, Legeforeningen og Spekter, blir enige på dette punktet. En sånn enighet vil føre til at flere LIS-leger vil få tilbud om faste stillinger. Representant Michaelsen. President, jeg takker for svaret. En av grunnene til at jeg har stilt statsrådens spørsmål er at når man hører på for så vidt et utmerket svar i dag, så står det i grell kontrast til det daværende stortingsrepresentant og leder av helse- og omsorgskomiteen, Bent Høie, uttalte om saken i Stortinget. Og jeg undrer meg over hva det helt konkret er som har endret seg siden Høie uttalte seg om saken før valget, som gjør at det nå ikke lenger, president, er en sak som han nå er helseminister og øverst ansvarlig kan løse. Saken er jo nå avklart i rettsapparatet, som statsråden helt riktig påpeker. Hva er det som nå da har forandret seg siden han uttalte seg på denne ganske bombastiske måten, som ikke gjør at helseministeren kan gripe inn eller bidra til å finne en løsning? President, jeg vil utfordre helseministeren på. Vil han i løpet av de månedene som nå går fram til for eksempel foretaksmøtene som skal være i januar, sette seg ned sammen med partene? Jeg har respekt for at dette er en del av tariffforhandlingen som skal gå til våren, men det hadde vært meget bra hvis man kunne kommet frem til en omforent skisse med partene i dette spørsmålet som er veldig viktig for veldig mange, og som da
nåværende helseminister har hatt svært sterke meninger om at helseministeren nettopp skal gjøre noe med I sitt tidligere virke her I Stortinget. Statsråd Høie? Ja, president, det da grunn til å minne om at interpellasjonen ble holdt I 2010. Min utfordring til helseministeren var den gangen å ta ansvar som eier av sykehusene for at denne prosessen ble satt I gang. Og der må jeg si at det gjorde helseministeren etter min interpellasjon I 2010. Da ble I gang sett et betydelig arbeid I de regionale helseforetakene, blant annet som resulterte I at den jobben som representanten nå ber meg om å starte, faktisk gjennomført av hans egen regjering. Det burde gjerne representanten ha informasjon om. Men der altså lagt en skisse til løsning I denne saken, som der omforent enighet om mellom Spekter og Legeforeningen. Det som gjenstår, president, et spørsmål knyttet til om dette har betydning for tariffavtalen mellom Legeforeningen og Spekter. Jeg vil jo tro at Arbeiderpartiet hadde reagert meget sterkt på om en statsråd som ikke har arbeidsgiveransvar hadde satt seg som mekler I et tariffspørsmål. Representant Michaelsen. Ja, president, jeg selvfølgelig enig, men vi trenger ikke gå til 2010. Vi kan gå til en litt mer nære historie, for eksempel til Stavanger Aftenblad sommeren 2011, hvor daværende leder I helsekomiteen, president Bent Høie, uttaler «Jeg vet om unge sykehusleger som frykter for at hvis de sier nei til ekstra vakter, blir det vanskeligere for dem å få faste stillinger. Det kan føre til uforsvarlig mye jobbing og være en fare for pasientsikkerheten.» Sitat slutt. Dette altså I 2011, president, mens den pågående rettssaken altså pågår I domstolene, så mener altså Bent Høie at det en fare for pasientsikkerheten, altså ganske friske karakteristikker av det som foregår. Mener statsråden at dette fortsatt situasjonen? Og I så fall, hvordan kan han da nå si og gi inntrykk av at dette da arbeidsministerens ansvarsfelt, når han selv sitter med, ja, knappen på, fingeren på knappen. Statsråd Høie. Ja, president, jeg må bare understreke at jeg helt enig med meg selv I Stavanger Aftenblad fra 2011. Det også grunnen til at jeg har et sterkt engasjement fortsatt for denne saken, og at jeg I foretaksmøte, som de foregående helseministerne, vil understreke at regjeringens politikk at det skal være faste stillinger, og at man skal begrense bruken av midlertidige stillinger. For jeg mener at den omfattende bruken av midlertidige stillinger som knyttet til listeleger, som en vesentlig del av spesialisthelsetjenesten vår, utgjør en fare for pasientsikkerheten. Derfor har jeg et veldig klart ønske om at den siste hinderet på veien til å finne en løsning her, etter at den foregående helseministeren nettopp gjorde det som jeg oppfordret til I Stortinget gjennom en interpellasjonsdebatt I 2010, la til rette for alt som eier skulle legge til rette for at det skal finnes en løsning på dette. Nå det et hinder igjen, og det at det blir en enighet mellom partene I et terroristspørsmål. Jeg har store forventninger til at når dommen nå har falt, at grunnlaget for å finne et enighet bedre enn noen gang.